Sammen med Ungt Entreprenørskap og Grønn Barneby har Trondheim kommune samarbeidet om å lage et elevtilbud for 7. trinn i Trondheimsskolen på tema «Elevenes klimautfordring». I januar 2023 deltok 15 skoler og over 800 elever på det her. Elevene ble utfordret til å komme med forslag til noe som kan være med å redusere klimagassutslippene i Trondheim, og de fikk bare 4 dager på seg. Sånn gikk det. Dag 1 var tid for idémyldring. Elevene ble delt inn i grupper og fikk innføring om klimautfordringer. Og gruppene kunne velge å arbeide med en av 3 tema, energi, transport eller forbruk. Etter idémyldringen måtte gruppa velge hvilken idé de ville jobbe videre med. Og de fikk råd og tilbakemeldinger fra andre elever og fra læreren sin. Dag 2 kom fort. Her var dagen da ideen skulle bli til virkelighet. Nå var planleggingen av en prototyp i gang, og elevene ble oppfordret til å drømme, men også å være realistisk. Byggingen start. Ambisjonene var skyhøye, og de ble oppfordret til å komme så tett på dem som overhodet mulig. Det var stor variasjon i prototypene som ble laget, fra utendørsvakuumforsøpling, intelligente kjøleskap og hele verdens panteløsning. Dag 3 var den siste dagen de kunne jobbe med prototypene sine. De ble finpusset, og det ble gjort klar en presentasjon. De måtte forklare hvilke bærekraftsmål prototypen hørte. De presenterte prototypen til klassekamerater, foreldre og andre elever på skolen. De var innmari stolt av det de hadde laget, og elsket å fortelle om prototypen sin til de andre. Herre var altså fortellingen om hvordan en gruppe elever ble involvert i kommunens arbeid med Trondheimsløftet gjennom ny plan for energi og klima. De over 800 elevene som deltok fikk øve på samarbeid, bærekraftsmål nummer 17, og klima- og miljøenheten fikk nyttig kunnskap om hva 13-åringer i Trondheimsskolen mener er viktig for å nå klimamålene.